Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. Hva har funnet dusjen, som du ser? Bonjour, min kjør. Ja, fy flott. Du skal i dag, ja. Skal du ut og måle horisonten? Ja, kanskje. Ja, man har fått ny habit, alle mann alle i dag, så da blir dette her helt topp, da. Du ser ut som Hillbilly Johan, da. Hallo! Det skal få se med når vi kommer i traktor. Men vi har tenkt på det i dag, da. Vi skal sette oss i maskinerier, alle mann, og så skal vi reise en tur ned til en akbar, og så skal vi få gått igjennom noe dyr og slekk, og sjekke om det kommer mer paller, ikke minst. Ja. Så vi får rydde opp, så jeg kan vel egentlig ta med hengeren på mass i neda, kanskje. Ja, og så Rune tar med hindra. Ja, den sitter jo pallegaffel på, så nå er det jo greit. Ja. Så ja, vi har låst inne alt utstyr, som jeg sa. Vi må gå langt, det er derfor vi må jo ned etter massen. Ja. Det er dumt at ikke den går inn i garasjen. Skal vi se hva jeg finner da? Ja, ja. Du må fylle dusløy. Da må du ned hit du med da. Skal vi se, jeg har lenkene fast det da, i stokkappen, skal vi se. Jeg må bare ta til hengelåsen og legge kjettingen hit. Den kjettingen du hadde tatt med var ikke akkurat lettvektere kjetting, Akbar. Nei. Skulle det være det? Sånn. Nei, det er helt topp dette her. Helt topp, tipp topp. Her ser du ikke han habiten min i dag. Det er så inn med cowboyhatt, så jeg har hatt på med det i dag, ja. Alle store kjendiser har cowboyhatt, så du tenkte jeg måtte ha det i også. LOL! Men da skal vi se. Hva er du egentlig driver med, Akbar? Jeg hører bare noen skrik og noen skrål. Buntepiggen min! Traktoren min, ditt fordømte pølser, kan du stå i ro? Du er litt av en vingle, Petter. Åh, huet mitt. Ja, du. Rally Olga 3000. Men du drev jo og skrålet og skrek, så jeg trodde du hadde velt deg. Nei. Så jeg tenkte at jeg må forte meg opp da, sikkert hjelpe deg. Nå er det ingen flere i den løypa her, håper jeg. Neida. Nei, for du står her, du. Det er bra. Ja. Sånn. Har du låst på det med hus og dører, Roger? Ja, jeg tror i hvert fall det. Jeg kan nå sjekke for en gang. Sånn, det er bra. Jeg skal ta blåset og litt på denne her massen med, før jeg kjører, for han er så svart at det... Og der, ja, sånn. Det er låst. Må ikke du rygge da, Roger? Du har aldri tenkt da, men jeg kan kjøre fremover, ja. Jeg må bare få til litt på denne traktoren. Det synes jeg var litt dårlig, altså, akkurat at ikke en Thomas spilte Tom. Ja, ja. Det er nesten 100 000 til i avslag på regningen, det. Du, glem det. Ja, jeg må jo lakke noe på det, da. Ja, det er ikke mitt problem at du ikke klarer å holde deg på veien. Det blir vel ikke møkje ut at jeg kjører, da? Jo, det gjør det. Da kan vi reise. Du får kjøre foran meg, du og Roger. Skal jeg kjøre foran deg, ja? Ja, for da får de alle i kamera i dag. Oi, sånn. Ta opp på takluka mi, det lukta litt rart inni her. Har du lagret rakfisk inn her, eller, Akbar? Jeg har ikke kjørt traktoren din, jeg. Nei, men den sto på verste. Nei, nei. Himla rar lukt her. Hvor kjørte vi her? Jo, hvorfor ikke? Ja. Jeg kjapper andre vegen. Men det går bra, vi har tid i dag til å kjøre litt tull. Ja. Tenk om jeg mister bremsen min nå, Roger. Da er det slutt på Mahindra-traktor i hvert fall. Da har du 20 tonn i ræva. Det har jeg. Og da er det ny tur på legevakta igjen. Helt egentlig, så hvorfor tenkte vi ikke på det? Min går jo så fort, hvorfor tok ikke bare dykkene to bak på hengeren? Ja. Da hadde vi hatt 68 nå. Dør.
Hello, der nede! Åh, tenk om det ikke er en bil, Roger. Æper! Jeg såg det der! Tenk... Hæ? Stopp! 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 Jeg såg den. Oi! Hjulasteren! Hahaha! Ja, den skal jeg ha med meg da, vet du! Må du ha. Yes! Takk for at du kjørte her da, Sakbar. Ja, han startet. Ja, så der du. Sperre veien ned da, tilfellet. Ja, du sperrer meg med, du. Ja, men det var ikke meningen da, men... Forrett dette da, tror du. Jeg må prøve å bikke ned hengeren. Nei, jeg har sett på stengeren! Hjelp! Jeg tror jeg bare prøver å kjøre. Tror kanskje det her ligger lurt. Vent, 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 vent. Han har kjørt før, han er Thor da. Kom igjen. Maskinen er mal, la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 . Vet du hvor, Roger? Hvor mange har blitt? Vet du hvor, Roger? Nei. Nå skal vi selge den. Det gjør vi. Så må jeg få rett litt cash. Det gjør vi. Og det var bra. Jeg ble til glas. Og nå kommer han til å bli gæren. Oi, oi, det er helt i orden. Du engelskmann, du kan ikke bare bytte. Og det går bra bak gjerne. Han hørte på feil siden av vegen, og så plutselig så kom han i banen min. Din gærne skosåle. Du, ja? Ingen kjører forbi på høyre side da. Jo, Nei. Ja, nå har jeg sagt, Valder og Singer er et spesielt folkeslag. Død! Gjerne du, ja. Mange Valder og Singer her. Oi! Hello! Og der, ja. Åh, telefonstolpe! Roger, har du lyst på ny faktura snart? Nå skal jeg til venstre, nå skal jeg til venstre, nå skal jeg til venstre. Ja, så sving da. Nå skal jeg i hvert fall kjøre inn den store innkjøringen din. Jeg skal ikke inn den smale, dumme grinna der. Du, hvorfor i svarte lukte ikke du igjen grinna her i går? Nei. Jeg lukte? Hadde ikke du hatt, Roger? Nei. Fy flate, ditt fordømte pølsehue. Du har jo ikke grinn her, da. Du har jo ikke grinn her, da. Nei, men her. Oi, du har besøk, du, Akbar. Du? Du har besøk, du, Akbar. Er det noen her, da? Åh, tenk om han ser at jeg har med den hjulasteren. Da er du ferdig. Ja. Jeg skal liste meg bort og se om det er noen her. Sss! Jeg vet, tar andre siden. Er det noen i garasjen? Ingen her. Jeg tar med meg denne her, ja. Så jeg slår den i huet hvis den kommer ut. Det er ingen i lastebilen. Nei. Jeg har med meg blomsterpøtte. Jeg bruker den i og slår. Nei, men de svarte døra er låst! Ja, bruk augen da! Sjokk oss å henge her! Åh, hva dømte skjøttet! Flytt deg! Hank Inkassoen står det på døra her. Du! Jeg skal vise han lastebilet! Akbar! Og dette er veldig lurt! Nei. Han prater på at jeg var ferdig på grunn av den der hjulasteren. Jeg lurer på hvem som er ferdig nå. Ja, han har glatt i over det oppdraget han har i hvert fall. Åh, kjermen at! Pass det! Nå er det greit å komme seg opp og være han, nei. Du skal hen! Traktoren min! Jeg har ikke rørt traktoren din enda. Nei, tror vi flytter ned. Ja, det. Hjelpes. Kom og hent meg, for nå skal jeg lage lastebil. Hva?
Hvor du skal hen da? Det var kjekt å vete. Det kommer etter igjen. Ja. Jeg kommer nå akkurat. Hvor er Struen? Oi, såpass, ja. Hvor er du, venn? Vent litt. Jeg må bare på akusten. Skal jeg til venstre, eller skal jeg til høyre? Å, du har kjørt. Du skal dit. Vi klipper gras. Jeg kommer. Jeg kommer. Dit og klipper gras, ja. Det er her, det. Å, der ja! Hva har du gjort? Lastebilen! Så her ja! Jeg kjenner noe, jeg kjenner noe. Hva har du gjort, Akbar? Oi, oi, oi! Oi, flate deg gjerne her! Får du gått hit, det? Ja. Hopp inn i hjulasteren. Det var vondt. Ja, jeg ser det! Åh, vi kommer til å ha så store problemer med nå. Det er greit å følge meg bak skuldra sin i fremover nå, tror jeg. Jeg tror det! Ja, fortjent! Ja, jo. Ja, har det jo. Får i beina mine! Sånn. Oi, du var tung. Oi. Det er det første, da. Hvordan skal man en liten tur innom til det først, da? Ja, kanskje hente igjen traktoren min? Ja, jeg tror du skal passe på den traktoren, er du nå? Kanskje. Jeg får ikke velte dette her nå, da. Nei. Ja, det med den lastebilen. Ja. Ja. Nå får vi håpe at den ikke er i nærheten og så det der. Nei. Det er ikke noe bevis, da. Velter du nesten? Det... Ja. Skal vi ta og prøve å få solgt litt utstyr? Nei, utstyr, hører du. Skal vi prøve å få solgt litt paller, da, bare? Ja. Nede på felleskjøpet? Ja. Ja. Sånn. For da kan, når jeg kommer frem her, så kan du bare kjøre ut av den der. Ja, ja. For da kan jeg stå her, tror jeg. Liksom ved busskutten her. Ja, ja. Brygge litt, da. Der. Sånn. Det er flott. Ja, men da lurer jeg litt på deg da, om vi skal sjekke litt over nattbar og sånn, og så får vi starte opp og fylle opp litt. Så da bare se oss med snart. Roger! Se bak deg! Pass deg!
Nei, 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 nei! Fordømte fra huet! Kjør! Traktoren min, ditt fordømte brødhue! Åh! Dass. Fordømte kjøtthue! Hva skjer? Oh. Hva vil du si, Akbar? Hallo? Hallo? Jeg får ikke komme nå! Forræva ikke jeg gir, ditt kjøtthue! Oh. Oh. Jeg kommer nå! Hva er det som skjer borti her? Å, herregud da! Jeg er her, jeg er her! Det var faen på tide! Hengeren min! Traktoren! Hva du har drevet med nå, da? Nå, Tirosille. Hør på, Roger. Hva er det du liksom har vært igjen? Jeg var på dass.
Ja, det er typisk. Jeg kunne ha gutter rett i lomma di. Det har skjedd litt ting her da, mens du var borte. Ja, jeg ser jo... Har du drevet å bruke gaspedalen at nå da, Roger? Nei, men hvis du blir med og bor i her, så skal du få se det at det har skjedd ting. Hvorfor har du knust rututen din, Akbar? Ja, ja. Du? Ja? Vi har hatt besøk vi da, mens du var borte. Ja, men det er jo ikke noe vits å kjøre villmann for det. Ja. Og du har kjørt noe gjerde. Nei, jeg fikk hjelp deg da. Akbar? Nei. Nei, Hank. Hank Inkasso? Ja, Hank. Ja, men den lastebilen hans lå jo... Hvor er hjulasteren min? Ja. Hva den tror du? Den reiste med en Hank, den. Åh. Jeg prøvde å skrike og skrike og skrike. Jeg har sikkert i et ribbein, for jeg gikk jo på siden med traktoren, så jeg slifiller ikke... Jeg fikk armlen i siden, så jeg hadde et ribbein garantert. Jeg måtte drite i, eller så, ja. Som jeg sa, jeg måtte ha drit i lomma i da. Det var sikkert godt det. Ja. Du kunne heller ha drit i på deg selv. Sa du! Du har da støkket deg selv før du. Du er ikke noe engelen Gabriel da, vet du. Ja, så nå er det ingen mer Mahindra da. Ingen mer Mahindra, ingen hjullaster, og det har gått glasruter på en par drivhus. Ja, jeg ser det. Og hengeren er da, ja, muligens kjørbar, jeg vet ikke. Det, du må se på akslinga på den, for det... Ja, så den var jo skakke. Så, ja. Det går muligens an å bruke den der da. Ja, til nød så skal det vel gå. Men, da får vi prøve å få fram at Mahindraen da. La driten ligge. Ja, men vi må jo ha pallegafferen. Ja. Åh, ja. Jeg er litt usikker på hvor mye han skal tørre å kjøre her, da, hvis han gærne kostebinderiet der ute å kjøre. Ja, vi har jo ingen garanti for noen kjære, for å si det sånn. Ta så gå ned til Mahindraen, Roger, så kan du få trykke på løseknappen på pallegafferen. Det skal jeg prøve å få gjort. For da skal vi dytte den litt unna, i hvert fall slik at vi får fatt i gafferen om ikke annet. Hvis det kommer frem her da. Å herregud altså. Det gikk da skikkelig galt med dette her da. Ja. Ja, det får den virkelig si de gjorde. Å, jeg skvatt. Å, jeg trodde den kom, men så var det jo Akbar. Nei, der er pallegafferen der, ja. Ja. Bra. Kjører jeg over gafferen nå, det gjør jeg. Det gjorde du. Da skal jeg lempe noe gjerde til det jeg lagt for. Ja, gafferen, altså. Da må jeg ta til skuffa. Hvis han har fått taken, så. Dere må i hvert fall snu. Hadde den nesten. Sånn, nå begynner jeg å få taket på den. Nei! Det var voldsomt og vanskelig dette skulle bli, ja. Oi! Traktorhytta mi! Sånn, der får du tak i den. Ja. Åh, bra. Nei, men vi får vel ta og... Vi får vel ta oss og få lest litt palle, men også får vi sjekke ut litt og... Ja. Kanskje jeg skal ta oss og ta med min... Roger en kjapp tur ned på doktorkontoret og får sjekke av deg ribbein, ass. Ja. Ja, nei, men vi må se oss snart.
Ja. Da får du prøve å gå inn og se om du får av traktoren din, Roger. Jeg får gå inn. Jeg får gå inn og prøve å godta deg litt, ja. Gjør det. Nå må du snart bytte dekk, Akbar. Ja, jeg vet. Mange timer har det gått nå? 8,5. Du har ikke brukt Petermon så mye på den. Du har da hatt tid til å sette på et sikkerhetsdekkste. Ja. Gjorde du litt dårlig lakkarbeid, eller? Nei, det var ikke jeg som gjorde det, men det var litt kjapp grønning og sånt, så. Så jeg fikk hatt med nu og neppe. Jeg fikk hatt med gul, ja. Det var flaks. Ja, det, ja. Men da er det ganske greit, for da reiser vi opp at og låser absolutt alt som er til utstyr inn bak lås og slå. Absolutt. Ja. Det skal ikke stå ute så mye som en halv finger, jo. Skal du kjøre fremst, eller, Roger? Jeg kan prøve det. For jeg skal ha med min Akbar bakpå. Slipp han å bli igjen bak. Nå er jeg spent på... Ja, ja. Er det noe man har gjort med denne her, da? Å? Han går en liten stund, og så stopper han. Oh my. Nei. Nei vel. Men du, får se. Ja, den er oppe. Åh, Roger. Du må jo flikke over bryteren. Åh, hadde jeg glemt det? Se sånn. Der, ja. Det er jo så ny og flott traktor at det er startsperre på dette, vet du. Du! Thor! Ja? Se hva jeg ser. Pressa? Bak pressa. Bilen din! Er bilen din her? Her er den, ja. Nei, se her! Den er låst. Den er låst, ja. Dette var greit å vite om du, Akbar. Ja, man. Er de på felleskjøpet med på dette innkassogreia, Hasser? Vet ikke. Jeg tror man skal bare komme oss bort herifra. Jeg er litt redd for hvor han er hen. Han kan jo ikke ha sunket i jorda etter sted, altså. Nei. Kjør du, Roger? Jeg kjører, ja. Du får følge med bakover, du, Akbar. Ja, ja. Så det ikke plutselig bare smell i ræva på oss alle her. Ja. Roger, han er jo gæren da. Han kjører jo sånn skulle ha stølen av traktoren. Eller kanskje... Ja, jeg vil gjerne ha meg da når traktoren hemmet over da, så jeg får parkert noe lås. Du var ikke inne og stjal den nykken der. Du! Fy faen. Han har ikke betalt for sjø, vet du. Nei, det ser jeg jo på kontoen, for det har vi jo ikke råd til. Hvor vart egentlig den summen der, da? For å få ut av traktoren? Ja. Nei, du vet jo at jeg fikk jo faktura på traktoren. Ja. Den har jo ikke hjelp, da. Ikke si det høyt, da. Han sitter på radio som bandet han som skal ha den summen, da. Du har til i morgen å betale den traktoren. Jeg fikser det. Ellers så er det ikke han å ha på nakken. Hvordan skal du fikse det, Roger? Få finne på noe lurt. Ja, det var den der kjolen, da. Nei, og så var det jo da... Når traktoren var hentet inn, så var det jo... Et inkassosalær som også måtte betales. Ja, fy faen. Men så når jeg sto inne i stad og diskuterte angående det salæret, så gikk hun inn i og tok en telefon, og da så jeg nøkkelen til henne her. Du gjorde det, du, ja. Ja, og da ble den nøkkelen med meg i den. Så det var slik da med kjøremønstret ditt at...
du skulle egentlig ta på meg det? Egentlig ikke. Oi, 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 oi. Den traktoren der må gjemmes. Og da mener det gjemmes. Denne skal gjemmes, ja, det er helt sikkert. Og den der, den traktoren der, den skal kun du kjøre. Ja. Fordi at jeg kan sette mye peng på at Hank Inkasso kjenner at den traktoren der med deg særegne felgene der, altså. Og du kan begynne å bete alle. Nei. Jo. Nei, nei. Det kan du. Oh. Det er skummelt, det der og der og der. Og så jeg som hadde tenkt å parkere midt på gartplassen. Ja, det tror jeg vi ikke skal gjøre. Gjør det, da er du smart. Den må du bare gjemme kjempegøtt. Du må bare finne et eller annet lur plass. Du får parkere inn i skogen der den står veldig godt gjemt, tror jeg. Ja. Jeg skal... Det er vel det... Sikkert ille nok for han å se at denne traktoren her blir kjørt. Må passe på å gjemme så han ikke ser den av meg. Det bør du. Han har jo sett den da, men... Nå har jeg kun en traktor igjen, så... Jeg skal kjøre det opp og slippe det til å opp her i... Akbar. Hva er det for noe? Du hadde to hjul i svinga, du da. Ja. Jeg har sett på Herbie, vet du. Ja, men ikke med meg bakpå. Vær så snill. Ikke så fort! Er gæren du, da? Kjør bang! Fort, der var henger bladet mitt holdt det på å si ødelagt. Nå kommer jeg... Ja, da, ja. Sånn, jeg kobler til hengeren her. Jeg er mest sikre på at den der massen ikke gikk inn i garasjen. Ja, nå er jeg det. Ja. Nå er jeg så spent på hvordan Roger plasser til sinnen. Ikke prøv å putte den på verste mitt engang. Nei. Jeg tror det at går den der jondiren til en Frank inn? Jeg vet ikke. Kjør den opp, du. Han står ved et av skure, verste skure. Jeg driver å kjøre ned i min nå. Se her. Ja, der var jeg ute akkurat lurt da. Vent da. Ja, jeg må flytte han. Jeg tror det. Kjør ned om haugen til sauen der. Ja. For jeg tror at man skal passe på traktoren til en, Frank, for den har ikke registrert opp på navnet hans nå. Nei, da er det kanskje like greit å... Holdt på å spidde meg selv, ja. Sånn, så skal den traktoren her låses med kjetting alt i dag også. Sånn. Jeg skal ikke miste noen traktor. Tror jeg kanskje... Kommer så. Kan vi gjøre det om? Det var flate og tunge disse, da. Kommer så. Sånn. Så var tunge her også. Ja. Sånn. Hvis han skal få med seg den traktoren der nå, da må han kappe ned stolpebatten de bygger med motorsag, og det kan han ikke gjøre. Nei. Nå er han godt gjemt, mener du? Nå skal han være godt gjemt, ja. Passer på at man ikke ser den fra veggen. Ja, nei, det er ingen som ser den der. Nei, bra, nei. Det. Veldig bra, der nå kan man springe. Der blir denne stående, og denne er låst. Ja, vi må nok dessverre bruke den. Men... Ja, altså, vi kan bruke den, men det går jo til lange tida da, hvis han selveste Hank Inkasso er ute på en sightseeing-runde. Og så trenger du liksom ikke reise ned på felles kjøp og handle noe med den? Nei, jeg tror vi lærer deg hva da. Så her, ja! Traktoren hans gikk jo inn den. Hei, se der du! Plenklipperen min! Akbar! Hva? Plen, klipperen min er jo å drive med her! Jeg parkerte. Ja, du, det. Trenger jo ikke være rakkerforsker for å se, da. Du! Ikke traktoren min! Sånn. Må man ha hatt døra. Taket mitt! Det blåser jeg. Du,
Helvete! Nå har du gjort skulds da, for den lampa der kosta ikke akkurat 500... Au! 500 kroner på Jysk. Døra mi! Stopp! Oh. Ikke ødelegg huset, Akbar! Vi må ha en stand å være inne. Akbar! Hva? Ikke ødelegg huset, sa jeg! Nå har du knust glaset mitt også. Oh. Ja. Da var taksten desto veldig mye mindre på det huset mitt, for å si det sånn. Fy forlatt, ass. Vi kan ordne det for oss selv. Ja, ja. Jeg lurer på hva de sier, de eiendomsmeglerne, at når de kommer opp her og ser det der, borte det svindyre glaset der. Plexiglas. Ja, da får du se. Verre med han da, som hente igjen en traktor og ikke betalt. Jeg vet snart ikke hva som er verst, det. Nei, jeg tror jeg kan si det slik, at de er vel like langt på hell alle sammen. Ja, reiser snart, det. Ja. Vi må prøve å holde sammen, tror jeg. Det er ikke noe at vi stikker opp med... For nå begynner det å bli såpass farlig at det... Ja. Ja, det er som jeg sa i sted, at vi må hele tiden sove, sove skuldre. Ja. Så jeg tror vi skal holde sammen og ikke deles opp, i hvert fall. Nei, men nå... vi har dratt tiden litt langt. Så jeg tror vi gjør oss ferdige der. Så vi får bare sitte på vakt. Vi får si, bare finne ut hvem som skal ta første, hvem som skal ta andre, og så videre og videre. Og så får vi se hvordan dette er endt i morgen. Så da skal gutta få løte å si ha det deg. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Si takk for i dag. Og så se oss med deg. Ha det bra.